elbil kan du snart kjøre på langtur. Ishavsveien blir en landstekkende gjennomfartsåre for elbiler. Langs veien etableres det mange hurtigladere. Lad elbilen i et kvarter, og du er klar for nye mil. Det blir maks 5 mil mellom hver hurtiglader. Kjør fra Halden til Kirkenes og tilbake igjen. Strømmen er selvfølgelig ren, fornybar energi, helt uten utslipp av CO2. Sammen skal vi etablere Ishavsveien.